Jeg har en annen video jeg har sett. Jeg har aldri husket det, så fint. Sjå. Love Rita. Love Rita. Min er liten da. Sjå. Nå zoomer jeg nå. Jeg må trekke. Jeg tror den så langt tilbake igjen her nå. Oi, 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 se her. Jeg kan se hvor det er zoomet inn da. Se hvor det er zoomet inn da. Det som er rett og slett. Du begynner å fryse. Det er kjøpte deg. Skal kjøpte deg.